Mine damer og herrer, direkte fra stua til Asbjørn Brekke på Abelsø I Oslo. Dette Asbjørn Brekke Show. Og her han, Asbjørn Brekke. Hallo. Hallo. Hjertelig hallo. Hjertelig hallo, særlig til alle dere som sitter og ser på en annen kanal. Nå det bare å skru over på denne kanalen, for her det Asbjørn Brekke Show! Jeg må bare fortelle, jeg var ute og handlet I går, og jeg jo I grunn veldig prisbevisst, så jeg gikk bare og så etter prisen, kjøpte masse boksemat og pølser og litt småsnacks, alt det billigste jeg fant. Men da jeg kom hjem så oppdaget jeg at jeg hadde bare kjøpt hundemat og kattemat. Det var jo surt. Når man først bruker så mye tid på å finne mat som billig, så ender man likevel opp med å finne mat som for dyr. For dyr. Da det bare å begynne å krible, for nå begynner det! Greit. I dag blir det veldig, veldig bra, for etter pausen kommer bassist, men ikke minst Thomas Seltzer! Men aller først I kveld så skal jeg få en gjest som har skåret mot Brasil, dere! Han har skåret mot Brasil! På straffespark I 88. spilleminutt! Her Kjetil Rekdal! Oi, oi, oi. Herlig, utrolig prestasjon. Det var gøy. Ja, det var 11 meter da, så det ikke så vanskelig. Ja, dette her må vi feire, så jeg tar litt rødvin. Seieren vår. Seieren vår. Vi har vin I seieren vår. Skål. Det lenge siden nå, da. Ja. Nei, det lenge siden nå. Ja, 1998. Åja. Ja, men jeg skulle gjerne ha invitert deg før, men du skjønner jeg... Jeg fikk ikke eget TV-program før I fjor. Ja. Så det, men du, ikke du egentlig mest glad I sånn pærebrus? Jo. Hørte snakk om det, stemmer det? Det riktig. Vil du heller ha det, eller? Ja, det smakte godt den vinen der. Var den grei? Ja. Nei, jeg tror det blir vel så pære av den rødvinen. Ja. Så holder jeg til den. Greit. Kjetil Rekdal, jeg kan ikke tro at du her, altså. Det for du skåret da mot Brasil i 1998. Det jeg må bare forklare det til, det ikke alle som har sikkert fått det med seg her, men jeg husker det som det var I går, for det var Kjetil Rekdal spilte VM I... Nå står jeg helt stille her. Frankrike. Ja, men jeg tenker på idretten. Åja, det var I fotball. Fotball. Ja, det var fotball. Ja. Han spilte VM I fotball, og så var det kommet helt til finalen. Nei, åttendelsfinale. Åttendelsfinale. Første kampen etter innledende gruppespill. Hvor mange var det på hver gruppe? Fire. Fire? Det var fire på... det ikke 11 med keeper? På banen, så det fire. Ja. På banen, ja. Ute på banen, ja. Ja, det fire grupper med 11... Nei, hva sa du? Nei, det fire lag. Ja. Nei, man spiller vel... Ja, altså, vi bare to lag som møtes om gangen. Ja, det mener jeg bestemt. De to beste lag. Det ikke så rart du ikke husker det så godt, for du begynner å bli veldig lenge siden dette her. Men vi får bare ta og se det. Vi har et klipp her hvor vi kan se det her. Det ikke... For de som ikke har fått med seg hvordan det går, så sier vi ingenting, men her det klart, for Kjetil Rekdal skal ta straffe mot Brasil. Så Kjetil han med de gule skoene på. Vi får se Rekdal. Han kald som en fisk. Og Kjetil Rekdal fra... Han skår! Norge! Kjetil! Ja! Det helt fantastisk. Du må ha vært utrolig nervøs. Nei, altså, jeg hadde en ganske sterk følelse på at akkurat det der skulle skje på morgenen. Åja? Ja, jeg satt jo på toalettet med aviser eller kipp. Jeg kunne litt fransk da, for jeg bodde I Frankrike det året.
Og jeg bodde på rommet med Ole Gunnar Solskjær, og så sa jeg til han at jeg har sånn en syk sterk følelse på at vi får straffe på slutten av kampen. Det... Og at stillingen er uavgjort, for det var 1-1 når vi fikk det straffesparket der. Så det du spådde på dosen, det gikk jo ja. Det er jo... Ja. Du klarer å spår på toalettet? Ja, det helt... du ønsker noe så sterkt at det skulle bli sånn, og da skjer jo det. Ja, hvordan merket du det? Hva var det som skjedde? Fikk du komme liksom først et lite plopp til Brasil, og så... Så to overraskende plopp til Norge helt på slutten? Ja. Ja, nei, det, noen ganger så har du en følelse av at bestemte ting skal skje. Men at du klarte å holde deg så kald i den situasjonen, jeg tror jeg hadde tisset på meg hvis jeg skulle ta en sånn straffe. Men det er jo ikke du. Nei. Det var ikke derfor skoene var gule? Nei. Skoen, altså, jeg fikk tilbud om en så gule sko en gang og prøve. Ja. Og jeg spilte med dem i 17 landskamper på rad. Med de skoene? Ja, før vi tappte. Men hvor er de gule skoene i dag? Jeg tror de er på museumet på Ullevål stadion. Sammen med drakta, henger der. Er det sant? Ja. Oi, wow! Da vet man at man har gjort det stort når gymtøyet ditt har hamnet på museum. Det var den tiden landslaget vant fotballkampen, det. Ja. Men du er jo en fantastisk fyr og har gjort deg bemerket i media på masse forskjellige måter. Vi har et klipp her sånn, med noen forskjellige ting vi kan ta og titte litt grann på og se på det her. Signalen du sender da, vil attraktiviteten til klubben. Ja, jeg skjønner klubben. Det, men nå begynner jeg å bli irritert på det, for nå driver du grave etter piss. Så kan jeg snu spørsmålet ditt. Hva har de prestert i det halvåret som har gått? For eksempel da, sant? Og så avslutter jeg diskusjonen der, for nå gidder jeg ikke å stå og svare på det dumme spørsmålet her, altså. Hold vekk, du Nalkis! Nå begynner du å spørre så jævlig dumme spørsmål igjen at jeg gidder ikke å prate mer. Altså, så får du bare legge ut dette på nytt. Og det andre gangen i år, du spør bare dummer og dummer spørsmål. Det var ikke med det, og det er greit. Det er helt greit. Der kjefta du på journalisten, og du kjefta på en fyr, kalte han for Alkis. Du blir sint på folk som drikker alkohol og stiller spørsmål. Nå må jeg passe meg her. Jeg tror jeg tar litt perdus. Ja, nei, det er jo litt, men fotball er litt følelse og litt temperament, og av og til så går det over streken. Ja, veldig bra svart. Ja, ingen nok. Men nå er du trener for Vålerenga. Ja. Og jeg har noen spørsmål der, hvis det er greit. Det er ikke ment som noe kritikk, eller... Det bare, altså, du er en helt perfekt trener. Det er ingen kritiske spørsmål der. Nei. Men du, i 2001 så begynte du på Vålerenga, og der ble du trener til slutt. Jeg kom som spiller i 2000 og rykket Vålerenga ned, og da plutselig så fikk jeg hele ansvaret for alt. Det var både spiller og trener. Altså spillende trener? Ja. Ja, men det må jo ha vært forferdelig slitsomt å løpe ut på banen der i dress og slips og laksko. I 90 minutter. Jeg bytta på, vet du. Første gangen så var jeg med dress, og andre gangen så spilte jeg, eller motsatt. Så det kunne gjøre begge deler. Hvor lenge var du spiller på Vålerenga? Jeg var 5 år spiller, og nesten 6 år trener. Ja. Så du slutta som spiller, men så fortsatte du som trener? Ja. Ja. Så ikke engang Kjetil Rekdal orket å spille for Kjetil Rekdal? Ja, vi ble en plass bedre enn jeg satt på benken. Greit. Men nå har vi en liten overraskelse til deg her, fordi du har et nært forhold til familien din. Ja. Vi har nemlig vært en liten tur og snakket med din far, og hørt hva han hadde å si om deg. Ta og se på dette her, pappaen til Kjetil Rekdal. Kjetil har gjort veldig mange prestasjoner, han både som trener og spiller. Så jeg er veldig stolt av han der, det må jeg bare innrømme. Sønnen din er jo en av Norges aller mest suksessrike fotballtrenere. Har han evnene sine fra deg, eller? Ja, det har han. Men Kjetil er jo også kjent for å ha lite tålmodighet med pressen iblant. Er det noe han har fra deg det også, eller? Nei, det har han ikke. Hvor tror du han har den korte lunta si fra deg? Det er din påstand at han er kort lunte. Ok, men du mener i hvert fall at han har ikke det fra deg? Nå begynner det å bli... Du grev litt nære ting som... Jeg skjønner hva du vil, han, for det at en Kjetil kan være litt hissig enkelte ganger på intervju, men det har jo faktisk litt på spørsmål å gjøre det.
som kommer fra journalisterne. Så du graver og graver ned i sånn, det som vi kaller for piss. Dette intervjuet her, det bare kutter vi her og nå. Jeg gidder ikke så her å bli pisset på av en journalist som ikke har gjort hjemmeleksa si. Nå må du pika det, ta det sammen her. Hvis ikke det at vi kan ha andre ting å prate om, eller bare tull, så avslutter vi dette her greia her. Her og nå, så kan du ta utstyret ditt og så pakke det ut av huset her. Jævla alt. Greit. Da er omgangen over, men her kan fortsatt alt skje. Det blir en liten pause, og i pausen tenkte jeg at vi to kunne snakke litt om taktikken for neste omgang, Kjetil. Vi ses igjen om 30 sekunder. Se her. Her sitter du. Og her, så sitter jeg her. Så bordet er der. Det vi risikerer etterpå er at det kommer... Så kommer en ny gjest her. Han kommer til å komme inn derfra, og da må du bare over på høyre flanke der. Du flytter her, og der, det er din plass. Den skal du lukke. Ikke flytt deg derfra. Og hvis det kommer et svar, så bare hvis det kommer et spørsmål, så svarer du på direkten. Der, sitter på høyre flanke. Greit, da er vi klare for andre omgang, og vi skal sette inn på en helt ny spillertype. Han spiller bass, men han er kjent for å ha ledet komiprisen på NRK. Her er Thomas Selters! Wow! Hallo! Oi, oi, oi! Velkommen, Thomas. Du må hilse på Kjetil Rekdal. Det er stor ære. Ja, du vil kanskje ikke tro det, men han er synsk nedentil. Ja. Utrolig hyggelig å ha deg her, Thomas. Jeg så deg, jeg har jo sett deg på TV, utrolig dyktig på den... Jeg så deg som konferansier på komiprisen. Mm. Det var fantastisk. Det var utrolig... Ja. Ja. Hvor ofte deles den prisen ut? Det er en gang i året. Så det er ikke noen sånn helårsjobb det å være konferansieret i komiprisen? Nei, det er ikke det. Nei. Før så har det vært Trond Viggo, og nå i år så var det Linn Skåber og meg. Ja, for jeg har skjønt at du er jo litt sånn i samme situasjon som meg sånn ellers. At når du ikke gjør noe annet, så er du på trygdekontoret en gang i uka. Det stemmer. Det stemmer. Ja. Og det trives du med? Ja, jeg gjør jo det. Altså, det er jo TV-program. Åja, ja, riktig. Ja, Trygdekontoret er et TV-program. Ja. Ja, unnskyld. Ja, sånn var det. For du har et eget TV-program. Det er et TV-program. Så ja. Akkurat som deg så er jeg programleder. Ja, hvor mange gjester har du? På det meste så har vi fire. Fire? Mm. I ett program? Samtidig, ja. Yes, hvordan får du plass til det? Har du hjørnesofa? Da har vi, nei. Vi har et slags kontorbord. Ja, hva prater dere om? Nei, vi snakket om alt fra saksofonens rolle til nå sist. Da snakker vi litt om demokrati. Er demokratiet utløp for den reelle folkevilja, eller sitter en gjeng med jurister kanskje og styrer? Så det er litt sånn seriøse ting også da. Veldig mye sånn store, fine temaer. Mm. For er det viktig med tema? Ja, vi prøver å ha tema som er liksom relevant og viktig. Da. Ja, det har vi begynt med her også, med temaer. Ja, det er tema i dag, eller? Ja, det er tema hver uke, mer eller mindre. Så i dag skal vi diskutere remulade til fiskepinner. Er det et småborgerlig, kulinarisk, reaksjonært blindspor, eller er det en proaktiv, sosialistisk kostholdsrenessanse? Ja, veldig bra. Veldig bra. Thomas Seltzer, du har jo en litt sånn der turbulent fortid, kan man si det? Ja. At du har, for du har blant annet vært avhengig av narkotika. Ja. Har du tatt narkotika? Det stemmer. Men Thomas? Har du tatt, hva var dette her? Hvor var det? Hva var det? Hvem var det med? Nei, det har vært på turné med Turboneger. Hm? Jeg spiller jo et band som heter Turboneger. Og så har du tatt narkotika med... Ja, det er... Hæ? Du har tatt narkotika med Torbjørn Egner? Det har jeg gjort. Ja,
Nei. Dette er jo en ganske... Dette vil jeg si er et skup. Dette er et skup, ja. Hva nå må du... Fortell. Altså, jeg spiller jo et band som heter Turbo Neger. Turbo Neger, ja. Ja, unnskyld. Sånn at der er det jo... For Turbo Neger kjenner jo til de. Tror jeg vi har... Jeg har vel et bilde av de her. Tror jeg hvis vi... Se der, ja. Nei, men det der må jo være Torbjørn Egner. Der er det litt Karius og Baktus, ja. Ja, det er jo... Ja, det er i hvert fall kaptein Sortebil og hele hans mannskap, ja. Der er jo Jack og gamle Billy, Petter Flint og Røde Billy, og enda noen til. Men det, nei, det, dette er det orkestret som har fått ny vokalist. Det stemmer. Jeg tror vi har et bilde av han også, ja, han nye vokalisten. Se der, ja. Og det er han. Det er han. Han kjenner vi jo. Hva er det han heter igjen? Eller han heter Tony Sylvester, heter han. Ja, men det er bare et sånn artist. Navn, nei, det er ikke... han heter faktisk. Anthony Sylvester. Ja, nei, det er ikke det han egentlig. Han der han kjenner heter, jeg godt. Han heter... Det er bare... Vi har, jeg kjenner godt til han. Det er en sympatisk fyr. Jeg har sett han på TV og alt mulig rart. Det. Og nå har vi nemlig en liten overraskelse til deg. For her kommer nemlig en liten hilsen til Thomas Helser fra en nær bandkollega av deg. Se her. Hei, Thomas. Petter Skjæren her. Digger programmet ditt. Du er en knakende fin fyr. Stå på og lykke til videre. Ja, det var fint. Ja, hyggelig. Veldig hyggelig fyr. For det var Petter Skjermen. Ja. Det var det han het, ja. Petter Skjermen. Det er veldig hyggelig fyr, men veldig trist med den der narkotikabruken, altså. Det er, burde kanskje ikke si det til deg, men han husker ikke engang at han spilte i samme orkester som deg. Da tror jeg vi har et innslag med dagens Ove Hoff og særoppgavetips. Se på deg! Hvert år må tusenvis av elever skrive særoppgave på skolen. Men å velge tema, det er som å velge nåla i høystakken. En dobbelttime hver uke skal jeg se nærmere på et valgfritt tema. Som noen hjelpsomme forslag på forslag til særoppgave for deg. En særoppgave skal dessverre være ganske lang, så da kan det kanskje passe bra å skrive om noe som går litt fort. Nemlig, dagens tema er rally! Ok. Mm. Wow, har du fett da? Ja, det er bra, det er mulig? Kan man ta vafler? Ja, det er til oss, så det er bare, bare å forsøke. Er det gratis? Det var faktisk helt perfekt. Jeg har ikke spist matpakke i dag. Det var bare leverpostei med paprika på matpakka. Så... Andreas Mikkelsen, rally-sjåfør. Hva er forskjellen på rally og rallycross? Når du kjører rally, så er du da alene. Okay. Men i rallycross så er det på en bane, og da starter du fem og fem samtidig. Hva er som har høyest status av vanlig rally og rallycross? Jeg synes rally er mye kulere. Så rally er liksom bilsportens Formel 1? Ja, i forhold når du tenker på grusveier og ikke Formel 1, så er det det høyeste du kommer, tror jeg. Uttrykket å være noe sitt Formel 1 er jo at det er det beste. Ja, hvis du ser på det sånn, så blir jo da rally bilsportens Formel 1 for meg, hvis du velger å se det sånn, ja. CO2-utslipp er en av de viktigste truslene mot miljøet og fremtiden til min generasjon. Hvor mye CO2 per mil slipper en rallybil ut, og hvilke hensyn tar du som sjåfør til miljøet under konkurransen for å sikre at klimautslippene blir minst mulig? Grei ut. Nei, altså det er alltid en utfordring da, med motorsport. Men vi har jo også nå begynt å bruke bioetanol og... Bioetanol? Ja. Er det honning? Nei, det er ikke honning. Det er driftstoff da. Du kan kjøre bilen på. Hva slags bil kjører du? En Volkswagen Polo. Hæ? En Volkswagen Polo. En Polo? En Polo. Det er samme bil som bestemora mi. Hæ? Kjører du Polo? Polo. Hva slags Polo? Sånn noen CD-veksler i bilen, så du kan ha fem CD-er inni. Nei, den har ikke CD faktisk i det hele tatt. Du har ikke CD-spiller? Jeg har ikke det heller. men min polo går da mye fortere da, enn bestemoren din sin polo. Det er kult, da. Ja, jeg synes den bilen er innmari kul. Ja? Mm. Det var veldig lite bagasjeplass. Det har vært en bestemor på hytta, liksom, som jeg liksom sitter med bag i fanget. Så det er ikke så veldig digg. Nei. Greit, da skal jeg få lov til å være kartleseren til Andreas Mikkelsen på en ekte rallybiltur. Da skal jeg begynne å si start. Du kan telle ned 5, 3, 2 eller noe. Ok. Er du klar? Da starter vi.
3, 2, 1, kjør! 6, venstre minus. Nå går ikke den veldig fort. 80, kutt! 4, høyre, halvlang! 4, høyre, halvlang! 30, nei, dette går alt! Dette er ikke helt! Jeg kan ta med drakta hjem og vaske den, og så kan jeg få den nyvasken tilbake i morgen. Nei, det er en vask, så er den i orden, ja. Så jeg ikke tenker på engang. Ja, jeg tror kanskje det verste er inni drakta. Nei, inni drakta, ja. Jeg tror kanskje... Så jeg... Hvis du synes det gikk ut fett, så kanskje du skal skrive særoppgave om rally. Ok. Shit, altså, alltid når jeg leser i bil, da har skjedd akkurat det samme på et hit en gang. Greit! Da er det blåst, og siden vi har en legendarisk fotballspiller her, så tenkte jeg at vi kunne bare ta og bytte drakter helt sånn på slutten for å markere kameratskap. Skal vi bytte drakter? Skal dere bytte drakter? Takk, vi bytte. Alle bytter. Du bytter med Kjetil. Skal jeg bytte med han? Vi bytter, ja. Vi sier takk for kampen, og ses igjen til et nytt oppgjør tirsdag om en uke. Vi bytter. Vi kan bytte. Straks ukas første i kveld med Ylvis. Gjester er Atle Antonsen, Johan Golden og Selda, som vi kjenner fra blant annet NRK-programmet Newton. Og så blir det nye hiss i Småland i kveld. På fem slankekrigen, de åtte gjenværende deltakerne drar til øyparadiset Hawaii når de tar for seg unnskyldningen «Jeg klarer ikke å gå ned i vekt på grunn av ferie». På maks skattejegerne.